Hjertelig velkommen til Herland-rapporten, Kjetil Dreyer. Du en av Norges kjente folkeaksjonister og alternativ helsegründer, og du det. Den typen menneske og aksjonist som vi her i Herland-rapporten ønsker så hjertelig velkommen. For det noe vi trenger i Norge og noe vi trenger i Europa, så det at folket reiser seg, og at vi bryr oss om det som skjer, og engasjerer oss i den type folkeaksjoner, og aktivister for viktige saker, der man ofte står overfor en overmakt, som mange ganger tar feil, og preget av det rådende paradigmet, som det kan være mange feil ved. Og kan du fortelle litt om disse tingene du driver for innenfor helse? Ja, og det jeg har jo i 20 år nå vært veldig interessert i helse. Jeg har ikke selv studert noen retning innenfor helse. Det har vært personlig interesse som har ledet til personlig valg. Og da har jeg gått veldig dypt inn i materien. Så dit jeg har endt opp nå, etter 20 år, det alt fra å være fruktarianer til å være vegetarianer og veganer og så videre. Nå det holistisk helse eller helhetlig helse som gjelder for min del, og det det jeg fokuserer på. Og da går det mye bredere da, enn bare den lille symptombehandlingen som vi hører om i dagens medisin, ikke sant? Der vi ser på kroppen som en maskin som må repareres i små deler. Nei, da ser vi helhetlig på det, og vi ser både kropp, sinn og sjel. Nå sjelen kan vi liksom holde litt unna nå, men hvis vi ser på kropp og sinn, så det veldig mye med hva vi putter i oss. Vi blir hva vi spiser, rett og slett. Og det rart for meg. Nå har jeg holdt på 10 år, som du sa, som helsegründer av et selskap som heter Altshop. Vi har 10-årsjubileum i desember, og det har jo ledet til flere og flere oppdagelser og flere ting for min del, der det forbløffer meg egentlig hvor lav bevissthet folk generelt har om mat og helse, og hvor lite de kan, og hvor forvirret de i forhold til hva de skal putte i seg, og alle mulige slags retninger. Man kan gå om det så skulle være en slankekur til, liksom, de tenker ofte raske løsninger da, snarveier, raske kurer, dietter, etc. Sånn populære dietter. Men det så mye enklere enn det, ikke sant? Mat og helse bør ikke være så veldig vanskelig. Det kan være så enkelt som for eksempel å se på formen på en mat og tenke, ok, ser den ut som et organ jeg har i kroppen min, ikke sant? Og så satse litt på det, og se om du føler deg bedre på det. Sånn, begynne å spise økologisk, de enkle tingene, og så kan man begynne å bevege seg litt mer og mer over i det vi kaller helhetlig helse, som blir litt mer komplisert begrep. Jeg tror nok at mange intuitivt vil reagere, særlig mennesker i Vesten, vil reagere på noe av det du sier om dette med holisme eller helhetlig tenkning. Mm. Fordi at vi så indoktrinert i nettopp den type tenkning at hva vi spiser har veldig lite å gjøre med kroppen generelt og utviklingen i kroppen. Og når vi går til leger ofte også, så får man jo symptomdempende, som du også nevnte, medisiner fra farmaindustrien. Mens, og ingen sier jo at det farlig å spise sjokolade. Ingen sier at det helsefarlig å spise mye av denne prosesserte maten vi gjør. Og ingen forteller om alle de farelementene som ligger i alle disse konserveringsmidlene, kunstig farve, alt dette godteriet. Ja. Nei, det alt for lite informasjon og veldig mye disinformasjon.
Og det folk ikke vet er hvis du spiser vanlig melkesjokolade, så får det når det brytes ned i kroppen en pH-verdi på like batterisyre. Så du nevnte for meg at du hadde... Og det samme er det med cola, tror jeg. Ja. Ja, det er også ekstremt syrlig, ikke sant? Sukkerdrikker. Så noen ting er viktig å forstå når det kommer til helse. Det er syrlig mat. Du kan få i deg noe, kanskje 20%. Men får du deg mer, så blir kroppen oversyrlig. Og en oversyrlig kropp blir syk. Det er en naturlov, rett og slett. Så man trenger basisk... Ja, så er det ikke bevist at kreftceller nettopp bare vokser i en, en syrlig kropp, ikke-basisk miljø, og at det er slike ting som sukkerdrikker, altså som kullsyreholdige, cola og sjokolade og sukker, som produserer disse sure kroppene. Ja. Så hvis vi skal gå inn på kreft, da, hvis vi får lov til det, vi skal være litt forsiktig. Kreftceller, de næres jo av de raske karbohydratene, sukker, glukose og så videre. Og hvis vi ser på problemet så med sur kropp, så reduserer jo det oksygennivået. For høy pH betyr også høyere grad av oksygen. Så lav pH betyr også redusert grad av oksygen. Så jo lavere pH-en er i kroppen, jo mindre oksygen er det, og da kveler cellene. Og alle organismer i oss, og i naturen, det må ha et formål, og det er å leve, ikke sant? Så da muterer kreftcellene for å gispe etter luft. Det er den enkleste forklaringen på, rett og slett, hvorfor en svulst vokser og utvikler seg i et surt miljø. Og det finnes forskninger og studier som man kan være enig eller uenig for så vidt, men jeg er overbevist om at de er sanne og at det er riktig, og jeg har sett mange eksempler på at det fungerer. Det er når kroppens pH øker, når man får i seg basisk mat, grønnsaker, for eksempel juice, grønt juice med sitron og ingefær, og lage smoothie med avokado for eksempel, og spiser økologisk rent og bra, uten sprøytemidler, så, og får en basisk kropp, så kan faktisk ikke kroppen, kreftcellene, utvikle seg mer. Det, ifølge de studiene, så er det en umulighet. Så det er i alle fall en teori som er verdt å teste ut, da, i det minste. Men hjelper det å spise light-produkter? Gjør det saken bedre? Nei. Stort sett ikke. Det er tukla med. Og hvis du snakker om for eksempel Coca-Cola Light eller Coca-Cola Zero, så er det ofte verre enn de opprinnelige produktene. Rett og slett, for det er tukla så voldsomt med. Det er fettredusert. Det er gjort ting med kjemisk behandling, så når vi kommer til helhetlig helse, er vi tilbake til det, da. Så handler det om å komme nærmest naturen. Jo nærmere du kommer naturen, jo nærmere kommer det svarene, og da, det er der helhetlig helse ligger, rett og slett. Og jo mer man begynner å bevege seg den retningen, man kan ta museskritt i starten, bare for eksempel gjør det enkleste der du kutter ut verstingene. Kutt ut aspartam, kutt ut hvitt sukker og hvetemel, for eksempel. Kutt ut de aller verste tingene. Det er ikke så vanskelig å finne ut. Ta en liten Google-søk på de 10 verstingene eller 20 verstingene, verstingrediensene eller hva. Så finner man fort ut at okay, jeg er greit. Jeg skjønner det logisk. Sant? Jeg kutter det ut. Gjør det, og så velger du å putte inn noen bedre ting. For eksempel, velg økologisk alltid fremfor konvensjonelt. Koster bittelitt mer, men så er det mer enn dobbelt og tredobbelt og firedobbelt og tidobbelt med næringsstoffer, så det koster mindre per næringsstoff, per vitamin og mineral. Og når du tenker helse, så må du tenke ernæring. Du må tenke, hva får jeg igjen av verdi? I form av næringsstoffer.
vitaminer, mineraler, enzymer, etc. etc. Disse naturlige stoffene som cellene våre også består av, og som kroppen vår trenger for å komme i balanse. Jeg har en god venninne som kommer fra Singapore, og hun, disse kineserne har jo gode teorier og har jo flere tusen årige tradisjoner ja. Og kunnskap om dette her med helse og menneskekroppen. Og hun hadde en teori der hun sa til meg at når du er i Norge så skal du spise grønnsaker som er naturlig for Norge. Mm. At denne innføringen og denne, ja kan vi si grådigheten, denne materialistiske grådigheten, som ligger i at jeg skal kunne gå inn på Rimi og finne de mest eksotiske frukter fra Amazonas. Frukter som vokser i Afrika, eller som kommer fra Vladivostok. Mulig ikke er så mye frukter der, men altså, lenger unna det er, det mer poppis er det. Da sa hun disse fruktene har vært på båter i så mange måneder. De har vært høstet i lang tid før, de er sprøytet med midler for ikke råtne på disse båtene, og de har sunnheten som de trenger som bor i tropiske strøk. Så det var hennes, en av hennes helseråd til meg. Jeg forstår det, på vinteren blir det veldig vanskelig i Norge, så vi er litt uheldige der, men jeg er enig og litt uenig med henne. Og enig fordi at jo, det er en veldig logisk ting at du spiser det som er lokalt og kortreist, ikke sant? På vinteren så må du jo ta det fra drivhus da i Norge i tilfelle, og da er jo ikke det i sin helt naturlige form heller, for det er jo dyrka i drivhus under kondisjoner som er menneskeskapt, ikke sant? Det er ikke naturen som har laget det, sånn sett, selv om det dyrkes i jorda, eller hva. Så jeg tenker som så at hvis vi forstår mat og matvarer, og setter oss litt inn i hva inneholder en avokado for eksempel, hva slags fettsyrer trenger vi, hva slags vitaminer og mineraler trenger vi, spesielt de viktigste, ikke sant? Som magnesium, og finne ut hva slags matvarer som har gått med magnesium. Og så selvfølgelig trenger man ikke ha det mest eksotiske av det eksotiske, da, for det blir nok litt unaturlig. Men i Norge så er vi jo vant til nå å spise mat. Avokado kommer jo ikke fra Norge, vi kan ikke dyrke det i Norge. Men vi er blitt vant til også å importere mat fra andre steder. Så jeg mener det at det må man kunne, og jeg tror at vi vil få dårligere helse hvis vi bare skal leve på norskprodusert mat. Kålrot og poteter, ja. Og gulrøtter og ja. Ja, purre og løk. Vel, ja. Er vel naturlig. Og vi har jo mye, mye bra sånn sett da, i Norge også, på sommeren og høst. Ikke sant? Men det er helt riktig. Spis så kortreist og naturlig økologisk som det er overhovedet mulig. Helst rett fra hagen, rett fra treet og rett inn. For da er mikronæringen på sitt absolutt optimale. Det er jo mange i Norge, og særlig kvinner. Jeg bruker ofte å si at, eller det er jo et biologisk faktum, at kvinner er fysisk svakere enn menn. Jeg vet ikke om det er en årsak til hvorfor det nettopp er kvinner som lider av så mange livsstilssykdommer i Norge. Det vet jeg ikke, men vi har alvorlige sykdommer av tretthetssyndromer og veldig mange syndromer som har på en måte kommet opp i kjølvannet. Mulig vi kvinner er for utslitt i den moderne verden. Vi er hjemmehjelper hjemme, og vi jobber ute, og at det er for mange krav til oss. Det kan godt være. Teoriene kan være mange. Men jeg synes det er så trist, og det har vært en av grunnene til hvorfor jeg har blitt veldig opptatt av alternativ medisin. Ja. Det er nettopp fordi at det er så mange kvinner som har så mye symptomer i kroppen og som lider så mye. Jeg tenker på eksempelvis vin. Altså mye av den pappvinen, den er lagt i aluminiumsposer og i plastposer. Vi vet at plastikk
er et produkt fra oljeindustrien, og oljen hentes dypt ned i jorda, en kilometer eller flere ned i jorda, så trekker vi dette opp fra langt under jorda, skaper en emballasje, og så putter vi vannet vårt. Hva vet vi om hvilke stoffer som avgis inn i maten vår fra denne plastikken? Det er mye forskning på det. Og dernest vinproduksjonen spruter jo inn kunstig farve. Man spruter inn, man forkorter prosessen litt. Det er ikke den. Dyrere viner har kanskje noe av den samme kvaliteten, men disse billige vinene. Og mange sitter og drikker og skal kose seg en fredag kveld og blir så syke. Ja. Når det kommer til alkohol uansett, så hvis man ser på de hvite blodlegemene i mikroskop etter at man har drikt alkohol, så svømmer de rundt som zombier. De vet ikke hva de skal gjøre, og det er ingen beskyttelse i kroppen. Så, sånn at alkohol generelt, det setter ned immunforsvaret umiddelbart. Og det gjør jo også at, ja, jeg vet ikke om det er så stor forskjell på kvinner og mann sånn sett, men jeg er ganske sikker på at kvinner kanskje stresser litt mer enn menn i samfunnet, og at de føler sterkt på presset som er fra samfunnets side om å prestere, om å se vakker ut. Samtidig så må de ta vare på barna i større grad enn mennene kanskje, og så videre og så videre. Og det er så mange faktorer som spiller inn. Mange flere faktorer, tror jeg, enn menn, som kanskje også tenker litt enklere, da. Ikke sant? Vi tenker litt mer straightforward og enklere på ting, og det er kanskje enklere for oss å finne måter å stresse ned på i hverdagen. Jeg vet ikke. Uansett, det finnes jo også ting, hormonforstyrrende ting, i plast. Og det er opp til 10.000 kjemikalier eller noe, i noen former for plast. For eksempel drikkeflaskene våre med hva er det, PET-1 de kalles, det er ett tall under. Hvis de ligger i bilen og de blir varmet opp av sola, du må ikke finne på å drikke det. Det er masse fylles med kjemikalier inni vannet, som er, eller colaen, eller hva du enn har. Fordi den har blitt varmet opp, og plasten har blitt varmet opp sammen med væsken. Så drikker man det, så inntar man ekstreme mengder med hormonforstyrrende kjemikalier og midler og så videre. Så det er mange ting her å tenke på, da, ikke sant? Men det er noen enkle ting man burde være varsom med. Finn da heller plast som det står to tall under på. PEHD-plast, eller et femtall. 2 og 5. Det er karbonplast, så der har du ikke de skadelige stoffene. Det er ikke bisfenol A, for eksempel, som er et hormonforstyrrende stoff som kvinner skades spesielt av også. Det er veldig spesielt å høre dette, for jeg vil si at vi lever jo i et samfunn som på ingen måte snakker om nettopp disse temaene. Altså maten er så prosessert, og det er så mye tilsetningsstoffer. Og økningen, altså stadig forhøyer man ikke sant, lovmessige nivået på tilsetningsstoffer, og det er veldig lite debatt rundt skadevirkningene på dette. Jeg synes det er et paradoks at vi er så veldig moderne, og vi er så veldig materielt rike, og dette skryter vi også selv noe voldsomt av. Vi er best i verden i våre egne øyne på det ene og det andre, og ikke ulikt Nordkorea. For i Nordkorea er det jo også sånn at de sier med tårer i øynene at ja, vi er klar over at vi er verdens beste land. Og vi vet at alle andre land lengter etter å bli som oss. Og at vi har en fantastisk leder som har styrt landet vårt på en sånn måte at vi er så rike som vi er. Og de gråter og takker sin leder omtrent på samme måte som vi takker demokratiet og menneskerettigheten og alle disse flosklene vi også har. Så det er en slags hjernevaskning, minst på nivå med Nordkorea, som vi lever under. At vi er så flinke og flotte og rike og sånn. Og så i parallell så er vi altså så syke. Og så fattige. Og så fattige. Ikke i penger, men
på andre plan. Ja. Og hvis jeg kan få lov til å bli litt irritert da, ikke sant? For det er en ting som har frustrert meg, og det er veldig frustrerende. Det er når du driver i en næring, og du gjør alt du kan for å hjelpe mennesker, og så ser du stadig vekk. Jeg måtte kjempe 3 år for å få stevia godkjent i Norge. 3 år, jeg solgte det ulovlig 3 år, og det kom trusler om dagsbøter og alt mulig. Jeg sa ikke tale om dere vinner den saken her. Så jeg startet stevia til folkeaksjonen også da, på den tiden. For det, da tenkte jeg at det her gidder jeg ikke se på engang. En urt, stevia, som har 0 kalorier, ikke tas opp av systemet vårt, går rett gjennom tarmen. Det er ingen påvirkning på blodsukkeret. Det er ulovlig. Det var ulovlig. Men aspartam, sukker, andre kunstige søtningsstoffer og så videre, kan du innta i nesten ubegrenset mengder. Mens det var ulovlig. Så det ble en kjempedemonstrasjon utenfor mattilsyn. Vi fylte jo lokalene med og roperter. Så people power har makt. Da tok det en kort tid, og så ble stevia godkjent i Norge. Etter det. Så det fungerer. Vi var 11 000 medlemmer i stevia til folkeaksjonen. Nå er ikke den noe sted. Den er fjernet fra Facebook. Den er fjernet. Sånn slettet faktisk den gruppa. Men vi kom så langt at vi fikk gjennomført det vi skulle. Men du har jo også vært veldig engasjert i disse vaksineaksjonene. Kan du fortelle litt om dette influensafenomenet vi hadde for noen år siden? Det må være veldig interessant for folk å høre om hvor mye lureri og hvor mye kynisk manipulasjon vi er utsatt for fra farmaindustri og det ene og det andre. Ja, det skal jeg love deg. Når det kommer til svineinfluensavaksinen, så ble også det i etterkant kalt Norges største medisinske skandale gjennom tidene. Og det er med rette. Vi hadde en helseminister som signerte en avtale på kjøp av 9,4 millioner doser. Det er 2 doser per nordmann. og så gikk han av dagen etter. Han signerte den avtalen. Hvilken minister var det? Det var Bjarne Håkon Hansen. Så jeg fulgte jo ekstremt godt med det. Jeg visste jo om at de planla en pandemi 1 år i forveien. Hvordan kan du vite det da? At det kommer en pandemi 1 år i forveien. Men jeg hadde informasjon, jeg fikk informasjon, innsideinformasjon. Og fulgte ekstremt godt med. På den tiden, og jeg skjønte at nå er det noen som braker løs, som blir fryktelig gærent. Fryktelig gærent. Så da begynte jeg å danne et team, en mesterhjernegruppe, en veldig solid team, der vi også hadde farmasøyter og profesjonelle mennesker med, leger. Og vi satte i gang. Og innen en uke før vaksinen skulle slippes i Norge, så hadde vi vaksineaksjon.no på plass. Den er ikke aktiv lenger nå, for siden var utdatert. Men da hadde vi 15 faktaartikler, veldig godt underbyggende faktaartikler, om Pandemrix H1N1-vaksinen. Vi hadde også patentene på H1N5-1, som var fugleinfluensavaksinen, som er forgjengeren til svineinfluensa. Ja. Ikke vaksinen, men svineinfluensa-viruset. Ja, det kom noen sånne på rekke og rad. Ja, det er patenter på alt, skal jeg love deg. Sånn at dette her... Altså, det er skapt av farmaindustrien for å tjene. Oi. Altså, man legger opp til i media og planlegger PR-messig lenge i før. Vi visste om det et år i forveien at det kom en pandemi. Så man planla altså å gjøre nummer av den såkalte svineinfluensa, eller hva det var. Mm. Og så legger man opp til en voldsom PR-kampanje i media for å skremme livet av alle mennesker. Ja, ja. Slik at alle da går og skal kjøpe så mange vaksiner, og så er det et farmaindustriselskap som da tjener... Ja, nå var det GlaxoSmithKline, og jeg møtte Steinar Madsen og Åge, var det Åge Nærbø, han het han daglig lederne, det var Åge, på protestfestivalen i Kristiansand,
Og da fikk jeg lov til å åpne den debatten mellom dem da, for de skulle jo da finne ut hvor galt dette var eller bra dette var. Og da sa jeg det overfor alle, og det var 30 stykker i salen, noen leger og sykepleiere og litt sånt. Jeg sa, det dere får se nå, det er to personer som begynner på en måte som ser ut at de er litt uenige om ting, men så blir de enige om at det var ganske godt gjennomført allikevel. De hadde jo ikke, klarte jo ikke å snu, ikke sant? De klarte ikke å snu den retningen de hadde. Så det endte jo opp sånn, som jeg sa. Så da introduserte jeg meg som grunnlegger av vaksineaksjon, og så sa jeg etterpå skal jeg få lov til å stille noen spørsmål. Ok. Så etter det så stilte jeg spørsmål da til Steinar Madsen. Har du mottatt penger fra farmasøytisk industri i noen form? Altså korrupsjonsmidler. Han ble jo ganske forbløffet over det spørsmålet, og kjenner man Steinar Madsen, så vet man at det er en ganske arrogant karakter. Han er rett på, han sa ja med en gang. Ja. Så han innrømte å motta midler fra farmasøytisk industri. Og dette er jo også noe av det som er påfallende når vi ser på koblingen mellom farmaindustrien, altså de som produserer medisinene, opp imot de ulike medisinske instituttene av for eksempel Harvard Medical School i USA, hvorledes professorer ved Harvard Medical School, nettopp de som produserer rapportene, som sier ja til om det er lykkepiller eller hva det er da, de er betalt og har fått mottatt av millioner av dollar inn på sine konti fra de forskjellige farmagrupperingene, og så produserer de da rapporten hvor det står at nettopp produktet til denne bedriften er det som alle mennesker med en eller annen sykdom bør spise. Og så formidles det videre til leger, og slik får vi altså det jeg vil betegne som en internasjonal legemafia også, som pusher ut bestemte typer medisiner, for det er det på en måte man da, ikke sant? Men jeg tror vi dermed skal si at det har vært en veldig spennende samtale, og vi kunne jo snakket videre i døgn om akkurat dette. Kan jeg nevne en liten ting? Det kan du. Jeg utga etter vaksineaksjonen en bok som heter Dødelige bivirkninger, en bekjennelse fra en legemiddeldirektør, John Wierappen. Han døde for 2 år siden. Vi hadde masse møter med han. Han har jobbet 35 år i farmasøytisk industri. Han kan bekrefte, og jeg har videoer som du skal få, og som du kan legge ut som ganske revolusjonerende. Han kan bekrefte alt dette her. Han har jobbet i alle deler av farmasøytisk industri med unntak av produksjon i 35 år. Også 8 år som daglig leder i Eli Lilly i Sverige. Tusen takk for at du deltok, Kjetil Dreyer, aktivist og folkeaksjonist og alternativ helsegründer i Herland-rapporten. Hjertelig takk.